Hei folkens, velkommen til en ny video. I denne videoen skal jeg vise dere hvordan dere får Starcoins fort. Men da må du gjøre dette på en ny bruker, ikke på din main hovedbruker, som det heter. Eller service. Prøv det på en ny bruker. Men du kan ikke bruke det på klær eller animasjoner, du kan bare bruke det på skjønnhetsklinikk. Jeg skjønner ikke hvorfor. Det er bare dumt. Da skal jeg gjøre på den videoen. Brukerne hadde en live på i går. Som jeg i går. Junko Enoshima. Men der bruker jeg cheat and chain. Så det de gjør er bare å åpne cheat opp. Åpne cheat engine, jeg kan ikke snakke, sorry, unnskyld. Så, da jeg inne. Der har jeg oppe brukeren. Det du gjør er at du har åpnet cheat engine, så trykker du på de tre prikkene her. Og så flere verktøy, og så oppgavebehandling. Og så ser du det med programtillegg Shock, Shockwave Flash. Her står det 6632, da skriver jeg det. Jeg måtte filme en gang til, så ikke det meg. Så kopierer du det. Og så skal vi se. Ja, så går du på det her. Så skriver du limer inn det. Så skriver du to hacks. Sånn det. Og så står det her. 0x19e8. Så går du på cheat engine. Så finner du Chromen. Hva var det igjen? 1998. Her! Så skriver du hvor mange Starcoins du har. Sorry. Skriver du hvor mange Starcoins du har. Så trykker du på First Scan. Hvis du ikke har noen Starcoins åpning av det. En gave. Og så finner du en gave. Åh nei, jeg har ikke så mange. Og så venter du til hvor mange Starcoins du har. Så skriver du hvor mange du har nå. Og så trykker du på Next Scan. Så trykker du på den, og så trykker du på denne. Så skriver du 4 nyere, eller 5 nyere. Trykker du på OK. Så trykker du på en gave til. Og så voilà! Jeg er gal. Så har jeg bare lært det i dag. Skal vi se. Grunnen til at jeg er litt stillere enn det er fordi at jeg irriterer mest. Ja, og så begynner å miste Starcoins, det begynner å... Jeg vet ikke. Men du kan ikke kjøpe butikken eller animasjoner eller noe sånt. Men jeg vet ikke om du kan kjøpe ting. Men akkurat nå kan vi ikke sjekke. Jeg har kjøpt flere gaver, ja.
likte videoen, og sorry for at jeg er så jævlig irriterende. Ja, unnskyld. Og sorry for en kjedelig live i går, jeg vet at det var kjedelig. Jeg synes det var kjedelig selv. Jeg synes flest av videoene mine er kjedelig. Men uansett, takk for at dere så på. Husk å abonnere og like. Og si fra hvis jeg skal bruke stappen i flere videoer. Hvis du vil, kommentere. Faen. Jeg er forskjellig. Bare skriv den ned i kommentarfeltet. Og så... Ja. Og så skriv ned et spørsmål til question and answer videoen min. Jeg skal ha det. Søren. Ja. Ha det.